Thank you.
bare dreier seg, vi har aldri prøvd den noe. Jeg har gjort det for dårlig. Men så, jo, så lager jeg den, fordi så lager jeg en flott verksted, så tenkte jeg denne måten kom over. Og det gjorde vi, men vi fant faen ikke.
Jag ska bara ta det här.